I noen år nå har vi spart på kobbermynter her i Merida. Og denne boksen her nå er helt full. Så nå er det på tide å åpne den. Det var ikke bare kobbermynter, det er en del sånn 10-senter også oppi da. En 10-sent den er verdt sånn ca. 75 øre, noe der omkring. Wow. Kanskje vi skulle ta et bad i dette her, akkurat som onkel Skrue gjorde i sin pengebinge. En plass midt oppi her. Vet jeg at det ligger en hel euro? Jeg kan fortelle historien bak den. Det var en gang ute i patioen, vi hadde enormt mange gjester på besøk, og så lå der en euro og fløyt, og ingen ville si at det var min euro. Så da gikk han opp i børsen den også. Men ellers så er det bare småpenger her. Det skal bli interessant å komme seg ned i banken og se hvor mye dette er. Resultatet fra banken kommer senere. Følg med!